Johan Golden. Ja, jeg ser at du står og banker på døra. Hei. Det gjelder altså da, du vil gjerne snakke ut om det. Ja, vi har jo jobbet sammen en stund nå, Espen. Ja. Tenkte på en måte at jeg skulle gi deg muligheten til å spørre om alt du har lyst til å vite om meg. Ja. Om min fortid. Ja, riktig. Jeg skal svare, ja. Ja, det er jeg veldig glad for, og du skal svare helt nøkternt og fint med alle spørsmål. Ja, nå, det er jo mange, jeg er jo neger. Johan er mørkhudet, folkens. Ja. Johan er en av våre nye landsmenn. Og det er jo mange som lurer på mange ting ved oss. Spesielt når det gjelder negere, så er det jo mange som lurer på ting. Myter foregår jo. Riktig, og det er kanskje ikke alltid like politisk korrekt å spørre om det. Nei, nå er du fyrløs. Jeg skal svare. Ja. Vi kan kanskje begynne med sånn, det primære med en gang, at det er veldig mange gutter, og veldig mange jenter også for den saks skyld, som snakker om at dere negere er så velutstyrt nedentil. Mm. Og det er klart at, er dette myte, eller er det sannhet? Nei, det er jo sant. Er det sant? Ja, jeg har et stort lem. Du har det? Men det blir jo ofte overdrevet veldig. Sånne karikaturtegninger, og jeg har jo ikke en meter langt lem. Nei. Men jeg har et velvoksent, fullstort lem, altså. Du har det? Ja, altså større enn det, for eksempel, du ville beregnet at jeg hadde? Det har jeg helt sikkert. Jeg har hittil ikke opplevd en hvit mann som har større lem enn meg, sånn på tøynbad og hjemme i dusjen. Jeg bor i kollektiv, sånn. Stort lem, men ikke sånn, ikke en halv meter. Nei. Hvor mange mødre har du? Jeg har fire primærmødre, og så har jeg 8 sekundærmødre. Ja. Vi har delt opp i det et system. Da. Det er fire, de er de jeg forholder meg mest til. Hvor mye narkotika er dere smugler med hjem når en vanlig negerfamilie er i Afrika? Ja, ingenting, fordi vi ser ikke på det som narkotika. Nei. Så det er jo en stor forskjell, så jeg vil si ingenting. Har du drept noen i ditt liv, du? Nei, jeg har ikke drept noen. Nei, men du kommer til å gjøre det. Statistikken sier jo det, så jeg vil jo tro det. Det er hittil ingen andre i familien min som ikke har drept noen, så det kommer nok til å skje. Takk for at du kom, Johan Golden de Russi. Håper vi har fått oppklart litt myter angående negre. Mm. Takk for det. Takk. R.E.M., Day Sleeper, og mange har fått med seg tragiske hendelser i helgen om barneranere og innvandrerungdom som danner gjenger og er voldelige, og heldigvis har vi det slik her i Excel-redaksjonen at vi har en Johan de Russe Golden som velkommen hit, Johan. Hei, hei. Du er selv neger, og ja. Det er mange nå som lurer på, da, denne gangen så dreier det seg om urinnvandreren, selveste, altså du kan si unplugged, den klassiske innvandreren, ja. Nemlig pakistaneren. Roots-innvandreren, ja. Den aller første. Ja. Nesten litt rørt når man snakker om det. Ja, det er litt rart kanskje for mange. Det var da det hele begynte. Ja. Det var jo med pakistaneren. Mm. Pakis, men, som han ble kalt. Og hvis vi da ser på, ja, det er mange forskjellige navn på dem. Hvis vi da ser på pakistaneren i et negerperspektiv, og det er mange nå som lurer på, er disse voldelige fra fødselen av? Mm. Er det slik at et pakistansk barn er mer sint og bittert enn for eksempel da et norsk-arisk barn? Mm. Ja, det er det. Jaha. Det er jo det. Ja, riktig. Men nå snakker vi faktisk da om tredje generasjons pakistanere her i Norge. Hvor norske er disse her egentlig? Det er nesten sånn at det er på kanten å snakke om, for de er veldig norske. Altså, pakistanere har akseptert snø. De har på en måte tatt snø hjemme i stua si, og de snakker om... Det er håret før de kjøper seg ski nå, det er... Ja, det er helt på årsbredden. Jaha. Det er nesten sånn de må kalle de sånn pakistaner-nordmenn, eller noe sånt. Riktig. Johan Golden, du er selv neger, og nedentil, hvordan ser pakistaneren ut under beltespenna? Der kommer vi faktisk ganske langt østover, og det syns. Det er veldig bra inne i vår definisjon om at jo nærmere ekvator i utgangspunktet, jo større. Ja. Men jo lenger øst, jo mindre. Jaha. Så de kan, ja, og hva skjer da? Nei, og de krysses jo på en måte da, og det har resultert i at de ikke bare har liten tis, eller liten lem, de har også fryktelig lite hode. Jaha, det er penishode? Begge deler. Begge deler? De har et penishode. Både på toppen og mellom bena? Ja, og derfor så er det en falsk myte, som faktisk, om pakistanere, at de har veldig stor nese, sånn som oss negere har, eller de andre. De har ikke stor nese, de har bare fryktelig lite hode. Åh, så det er liketall, altså. Du ser altså, begge hoder. Veldig, det er synsbedrag, hele greia. Ja, veldig rart det der. Veldig merkelig. Ja, sånn, når det da krysses den linjen, hvordan det slår ut, det er sånn. Ikke noe hode noen av stedene. Altså. Nei. Men er de like i personlighetene også? For at de ser jo veldig like ut disse her da. Ja, stakkars. Og det er ikke ment å være fordømmende, men de er jo svært like. Er de like ja, inni seg liksom? Nei, bare kjenner du en, kjenner du alle. Ass. Du gjør det. Ja, da, her kan du bare sku hunden på hånden. Det er ikke noe problem. Så det er problem. Ikke noe forskjell på skjær dem? Skjær alle over en kam, det er ikke noe vits i. Det er veldig greit sånn sett. Du kan dra dit, møte en pakistaner, og så kjenner du da faktisk nærmere 1 milliard mennesker. Fantastisk. Det er ganske utrolig. Ja. Takk for at du kom, Johan. Jo, vær så god. Excel.
Cornelius med Starfruits Surf Rider og Johan Golden, velkommen I studio. Ja, takk for det. Du jo neger, og ja. Du har tidligere uttalt deg på vegne av negere, og I forrige uke så snakket vi om pakistanere. Stemmer. Og, I dag tenkte vi skulle snakke om nordafrikanere. Og, ja, det noe du ønsker å vite, noe du vil gjerne ha litt oppklaring I? Ja, det mye myter om dette her, og siden du neger så tenkte jeg spørre deg om for eksempel dette her med nordafrikanere, som av mange blir regnet for å være tyvaktige. Ja, det stemmer det. Fått et litt rufsete rykte der, egentlig. Jaha. Det klart, det mye sant. Stjeler jo en del. Stjeler og stjeler, det blir jo liksom... Der kommer man litt sånn med bedre viten fra Vesten. Fordi når alle stjeler av hverandre, så det vel ikke lenger å stjele. Ja, det jo ikke det. Nei. Det jo litt sånn nedfelt I kultur, at man liksom tar litt flere ting. Bruker ikke ord som stjele der, tar litt mer. Det Eller låne eller bytte, ja. Eller... Litt sånn, ja. Det slik at... Alle nordafrikanere går 10 og 10 I klynger og fotfølger hvite kvinner. Alle sammen. Ja. Ja vel. Det er sant. Ja. Hva grunnen til det? Det snakket vi jo litt om sist også I forhold til pakistanere, som også gjør det her. Den følger vi etter gjennom parker. Det for å følge opp kultur. Altså, poenget at når man gjør, det viktig å holde på ting man gjør I hjemlandet. Ja. Og der nede gjør man jo alltid det. Når det kommer en hvit turist, så følger man etter og prøver å ta på og rive I håret og sånne ting. Ja. Og det viktig å prøve å holde på det, og derfor så gjør man også det når man kommer til Norge. Man Riktig. Prøver å legge inn det som en slags som om du som nordmann feirer 17. mai når du på Sri Lanka, for eksempel. Artig. Men til slutt Johan Golden, som neger uttaler seg nå på, ser på nordafrikaner fra et negerperspektiv. Sånn, når det gjelder utstyret nedentil, som vi har snakket om tidligere, om da penis. Mm. Hvordan det da med nordafrikanerne? Nei, de ligger på et ganske sånn lett sydeuropeisk nivå, egentlig. Det ikke noe så veldig mye å snakke om. Det litt større enn skandinavisk, det. Ja, litt større enn skandinavisk, men ikke så veldig mye, altså. Men mindre enn en vanlig neger. Ja, kommer selvfølgelig an på hvor langt nord du men hvis du... Mindre og mindre, desto lenger nord? Ja da, midt I Sahara har man jo på en måte ikke noen særlige mennesker, eller, ja, det bor jo en del mennesker der. Ja, da sier ikke gjennomsnittet, si. Ja. Og på andre siden så det jo selvfølgelig på AIDS-siden, da, som vi gjerne sier, ikke sant? Der, på AIDS-siden sør, ja. Der jo folk kjempelem. Men de størst rundt ekvator. Ja, naturen går sin gang. Takk for det, Johan Golden. Soundgarden med Pretty News. Og I det senere året så har det blitt mer og mer vanlig syn for nordmenn å se polakker kjøre rundt I små biler. Og Johan Golden, det russe, du selv neger. Og hvordan ser dere negere på en polak? Nei, det jo... Vi har I grunn ganske store likhetstrekk med polakker. Jaha. Polakker jo ikke europæere, som mange tror. De polakker. Jaha. Når du ser på en polakk, så tenker du ikke en europæer, du tenker automatisk en polakk. Ja vel. Når du ser på en neger, så tenker du jo ikke, og en fra Afrika, du tenker en neger. Ja, eller narko. Eller beslektede ting selvfølgelig. Men altså, det som spesielt med polakker her, jo det at de ikke har noe eget, de har ikke noe eget sted å bo, annet enn altså rett og slett Polen. Det er en helt egen verdensdel. Og når de reiser tilbake til Polen, så jobber da alle på skipsverftet I Gdansk. Ja da, de jobber veldig mye interessant der med jobbing. De veldig flinke på dette med tradisjonelt arbeid. Jaha. Sånn at, og det kan vi også se utover faktisk også, at man begynner veldig gode på prostitusjon, for eksempel. Jaha. Veldig flinke til det. Fremstilling av råvarer for hjemme... Prisene jo ganske lave. Ja, det veldig billig. Mm. Det ikke en overdrivelse. Hvor koster det for en polsk prostituert? Billigere enn en varmeovn. Sånn at det jo bare å ta et par og varme seg. Det er jo kjent, det der. Ja vel. Når man da tenker på for eksempel da polakker, om det gjelder da, hvem er sint på det, hvordan de utstyrt nedentil? Nei, de jo veldig små, da. De ser jo det på biler, for eksempel. Vi kan begynne med det. Alt lite med polakker. Du ser jo nærmest ikke bilen. Du lurer på hvorfor det går en polakk litt sånn rullende nedover. Ja, så ser du at han har på seg en bil. Han har på seg en bil, ikke sant? Så han tar på seg en bil som du taper av jakka når du går inn. Så du føler litt sånn, og det har jo rett og slett beslektet seg ned til at det der det dårlig utstyrt, altså. Veldig dårlig utstyrt der nede, altså. Utstyrt, ja. Har det noe med krigen å gjøre? Ja, akkurat det vet jeg faktisk ikke helt, men det litt dette her som man setter I særstilling, det at de en helt egen verdensdel, altså, så de på en måte forflytter seg ut fra alle andre kjente normer vi har rundt dette her med lem, altså det som vil si at du har større jo nærmere ekvator. Riktig. De skulle jo utgangspunktet hatt større lemmer enn nordmenn, men det har de faktisk ikke. Polakker, de voldelige, Johan Durisi Golden, altså fra et negerperspektiv? Ja, ikke I forhold til oss negere.
Andre ting som vi drar fram med polakker fra en egen perspektiv, Johan? Nei, annet enn at faktisk, dette her som jeg faktisk vil legge vekt på, det som jeg synes interessant med at, at polakker rett og slett ikke kommer fra en verdensdel, men at Polen en helt egen verdensdel. Interessant. At de helt like og grå alle sammen. Veldig, veldig grå. Takk for det godt. Jo, takk. Oss negre imellom. Ja, og det jo ikke så mange som overrasket over at Johan Golden en del av den spalten. Ja, god dag, Espen. Excels faste neger, og du har fått med deg kollega i dag, sier jeg. Ja, jeg har med meg en negerfriend på siden her. Jaha. La meg introdusere Chuck. Hei, Chuck. Hyggelig. Espen. Og så går det med deg, Espen. Jo, bare bra. Yes. Mm-hmm. Tenkte vi skulle jo, vi har jo på en måte brutt ned fordommer og økt forståelse med tidligere ved å snakke litt om hvordan de forskjellige folkegruppene betar seg og hvordan de lever livene sine. Ja. Så jeg tenkte litt at jeg skulle drive litt med I dag rett og slett bare en liten pause, få litt input. Ja. Så I dag så skulle jeg rett og slett snakke med en neger. Ja, altså dere sånn, fra mann til mann liksom? Litt sånn fra mann til mann, utveksle litt historier. Det jo mange som lurer på, Chuck, when you come to Norway. Mm-hmm. Så hvordan klarer du deg? How do you manage? Ja, vel, jeg må finne penger overalt, og jeg selger litt dop, og ja. Du vet. Du selger dop, selvfølgelig. Litt, vi har jo vært inne på det, ja. Vi har jo vært inne på det før, at vi negre, vi finansierer jo ofte livene våre via narkotikasalg. Ja, det hjelper, det lett. Hvor du kommer fra, Sjøk? Egentlig, jeg kommer fra Texas. Fra Texas, ja. Mm. Så amerikanske negre jo også. Ja, absolutt. Ja. Vi har fått en del spørsmål som jeg tenkte jeg skulle ta opp, og det den fascinasjonen for skytevåpen. Hvorfor vi negre så veldig glad I håndvåpen? Ja, jeg tror det det samme som, det en sexting. Mm. Du har en skytevåpen, du har en, en hva kan jeg si, extension of din penis. Ja. Ja. Nå jo kjøkk mørkere enn deg, Johan. Les, spør om han bedre utstyrt da enn... Ja, sannsynligvis. Jeg vil jo kanskje tro det. Sannsynligvis har vel du enda større lem enn meg. Vel, mørkere du har, store lem du har. Ja, så han vil det jo kanskje... Faktisk. Føler du trang til å følge etter norske damer I parker in the parks, kjøkk? Ja, jeg føler dem overalt. Ja. For jeg har så mye lyst... må gå etter jenter hele tiden. Men du gjør... Jeg selv personlig så prøver jeg... Jeg har jo på en måte infiltrert meg inn I det norske samfunnet. Og jeg merker jo trangen, men jeg går på siden. Klarer du å... Du følger regelrett etter. Du I parken nå, altså. Ja. Du gir etter. Men spør om han Hver gang. Spør om han gjør det alene, eller om han en del av en gjeng. Ja, du alene da, eller du med flere? Men nå jeg alene, men før var jeg en del av en gjeng. Ja. Og merker du, sånn som jeg, at norske damer utrolig lett å få tak I når du neger? Ja, veldig lett. Du har også da, regner jeg med, ganske mye sex. Ja, men kanskje litt så lett det ikke gøy mer. Det ikke så gøy lenger? Nei, jeg sliter litt med det også. Ja, jeg har lært veldig mye, Johan. Veldig fint at Espen sier han har lært he's learned quite a lot here on the other side. Han Sjøkk var en veldig hyggelig fyr. Mm, jeg synes det. En hyggelig neger. Vi kan jo kanskje gå ut og jeg har jo ordentlige dealer. Å ja, jeg har litt på meg. Du har det, ja. Du har penger? Ja, ja. Ok, vi kan gå og snakke. Vi kan snakkes. Mm. Snakk om det dere da. Gi hverandre en klem. Vi kan yes. Ja. Så der klemmer de hverandre, ja. Nei, dette nå Brother. Det brother. Vi går da ut og dealer litt. Sånn, ja. Så håper at dere fikk med dere noe av interesse. Ja, lykke til da, og ha en fin tur der ute. Takk. Og klem på dere hvis det kaldt. Ja. Ha det. Ha det.